Ugandas president Yoweri Museveni signerte i dag en lov som vil kunne gi landets homofile livsvarig fengsel og straffe dem som ikke melder homofile til politiet. Det er riktig at det finnes evangelister fra USA som arbeider i Uganda, og som har propagandert for en slik lov. Motstand mot praktiserende homofili har imidlertid god grunn i den afrikanske kulturen, og mange ledere, eksempelvis Mugabe, har erklært at homoseksualitet er en vestlig oppfinnelse og en av mange onder som Vesten ønsker å påtvinge Afrika. Så problemet stikker dypere enn å skylde på en håndfull fundamentalistiske vestlige religionshyklere. Det er vanskelig å forstå hva han er redd for. Er det heterofile, at det heterofile skal avgå med døden? Eller at de selv, lederne, ikke er så sikre på egen legning? Forresten for at noe galt skal skje, er ofte et uttrykk for personlig usikkerhet. Alt den er usikker på, er av det onde.